Hei, jeg Liv og skal være med på Svalbard-turen til sommeren, til Svalbard. Jeg har vært guide her I over 30 år, på sommerskiturer, på fotturer og på krus. Jeg skal holde foredrag om ekspedisjonene mine I Arktis og Antarktis, og Svalbards historie. Jeg gleder meg veldig til å være ombord I Nordstjernen, som et skip med sjel. Og jeg gleder meg selvfølgelig til å møte nye venner. Så da ses vi til sommeren.